stadion. Da har du kjørt feil, kamerat. Da skal du bortover der. Så tar du opp gamle Aker, så holder du fram 3 mil nordover, kjører opp Maradalen. Ikke for den skiltinga. Da finner du Ullevål stadion. Lykke til. Men nå forklarte han feil. Han spør etter Ullevål stadion. Ja. Dette er Ullevål stadion med lang A. Ja. Altså, dette roter folk med, og da forklarer jeg korrekt. Nå skal vi på fotballmuseet, skal vi ikke det? Jo. Og det er de folka som har laget det fotballmuseet. Jeg har ikke spurt meg om hvordan ting var før i tida, så jeg er veldig skeptisk til dette museet. Gammel glassbra. Gammel bilde, ja. Sånn var fotballskoene før i tida, altså. Fotballskoene var ikke sånn i 1936. Knottene gikk ikke ut sånn. De gikk inn. Hvorfor det? Inn. For da ble man forbannet. Det gjorde så jævla vondt, så man klinket ball rett opp i kresset. Vet du hvor dette museet her hjemme? Nei. På museum. Museum for museum. Ja, og vi stiller ut gamle museer, og du kan se hvordan museer har vært før i tida. Så skal dere bli med meg her nå! Kommer dere ut herfra! Den løgnens katedral! Det var særlig da frig, frykt, frakt og frukt, som var det viktigste i laget, pluss uredd! Men stadion, var det sånn du så ut før? Bane og tribuner rundt? Ja, det var bane! Men det skal dere vite, ungdommer, det var ikke noe sete den gangen! Tvert imot, her var det trær, og myr og diker! Og far og jeg, vi pleide faktisk å stå akkurat her oppe på det som ble kalt for gratishaugen. Åja, så det var en haug som du så godt. Det var ikke noe haug. Jeg har aldri sagt det. Det var høl. Ja. Først måtte du så ingen verdens ting den gangen. Bare hørte rykter om folk ropte ned fra gratishølet. Ja. Nede til oss. Ja, nå har Hjallis puttet 2-1 for knekk med brasken. Og vi jublet, vet du. Så knekket han cupfinalen det året. Ja, de tappte 1-0 til slutt. Målsystemet var annerledes den gangen. Men da ble far så glad at han spanderte frakk på meg. Og dette var første gangen jeg smakte frakk. Du smakte frakk. Så ofte satt vi her og sang i timesvis før kampen, men da ante vi ikke hvordan det kom til å gå. Vi vet ikke hvordan det ender. Foreløpig så er det 0-0. Lagene har kom i, og dommeren... Men veldig fin. Hadde dere ikke noen bråkesanger? Sånne søylite bråkesanger? Jo, faen hadde du bråkesanger også, klart jeg hadde det, nei! Nå ser jeg hvem du ligner på i fjeset! Du har pikken til faren som nese, og fitta til moren som munn! Jeg levner ditt lag liten sjanse, nettopp at den er grønn! De mest kjente fotballspillerne før i tida, det var Rolf Bløffen Gunnarsen. Han bløffet alltid og sa sånn, «Hei, hva er jeg, Karri? Jeg er sliten, jeg må dra hjem til mor!» Så snakket jeg kjørt, «Og så kommer du igjen! Og satte kula rett i krasjet!» Men hvem var det som bestemte hva folk skulle hete? Var det liksom folkemunnene? Folkemunnene? Jeg fikk ikke bestemme noe. Hvem var det som bestemte? Det var Einar Gerhardsen. Det var Gerhardsen, ja. Einar Gerhardsen og Martin Tranmæl drakk seg fulle. Så gikk de bortover lange folk, og så ga de folk kallenavn. Så ble de sittende folkemunnene. Som han sa, de kunne holde kjeft. Uttøying! Åh, det var godt. Sånn holdt man på. Så dro man i knesen hjem. Man prøvde å få knesen opp hit. Åh, hva gjorde man det? Man mente at låret var i veien på den tiden. Hvis du gjemte ballen bak hasa, sånn, på knehasen, så hadde jeg lov til å knekke sine kneer på deg. Åja, oh, altså, det var lov. Ja, jeg hadde lov å dunke med knakeren og knokeren. Men ja, hadde man beskyttelse? Hadde man leggskinn? Ja, hvis han var leggskinn, ja. Ja. Ja, ja, ja. Men hadde ekte leggskinn, som han sa, det skal være skinn fra ekte legger. Så Kniksen på bronselaget, ja, han tok da skinnet fra unggutter, tategutter for det meste, som de skæret og la oppå skinnet hans. Så Kniksen gikk rundt med ekte... Nydelig ungguttelegger! Selv om han var 50-60 år, så sett på de flotte legger til Kniksen, sa folk! Men det var jo dårlige tider en gang, da det gikk utover hei Europa. Så når folk sa sånn, gi meg en L! Så sa folk, jeg har faen ikke noe L å gi bort. Jeg kan gi deg en gammel F, men den skal jeg ha tilbake i morgen. Så er det en G-liganus du kan godt få lånet, pluss en U som jeg har rappet en gammel kjæring. Ja, hva blir nå det, sa folk? Blablabla, klærte folk. Kunne faen ikke stave på grunn av skolegangen. Og så tar han valg! Gjette!